Seriøst? Nei, ja. Snakk om å slite ut seeren din, da. Ja, nei, det er ikke vits i det. Kom inn, er du klar til å sykle? Bare sånn i tilfelle der. Skjer et eller annet, du vet. Da sletter en fil. Er jo verdens enkleste sak. Det å så få gjort opptak av noe som har skjedd, er derimot ganske vanskelig. Ja. Thank you.
Åh, hva sinnssyk mot din. Nesten så var Vestlandet. To ting en vestlending hater. Vind og regn. Tror det var sånn vind vi skulle slippe unna når vi flyttet fra Vestlandet.